skal Simo og Kaja leie video. Simo får holde pengepungen. Kaja får holde veska. Og mamma er med. I videobutikken er det mange filmer. Vegg, vegg, på vegg, på vegg. Simo og Kaja ser og ser. Kaja vil låne en video med kniv på. Jeg tror vi må gå bort til barnevideoene, sier mamma, og trekker Simo og Kaja med seg. Først har Simo og Kaja lyst til å velge alle. Denne her, sier Kaja. Og denne. Og denne. Men Simo vil ikke ha de som Kaja vil ha. Og Kaja vil ikke se de som Simon vil se. Nå må dere bli enige, sier mamma. Vi må bare leie én film. Er det ikke en video som begge vil se da? Spør mamma. Hun peker på videoene en etter en. Kaja rister på hodet. Simon rister på hodet. Rister på hodet. Rister og veiver og svinger og deister. Og det er han på bort i hylla så videoene raser ned. Et brå og uten like. Oi, oi, oi. Kaja ler av Simon midt i videohaugen. Simon ler av Kaja, ja. Men mamma ler ikke. Da blir ikke noe video da, sier mamma. Og rydder fort videoene på plass. Hun går mot døra. Og fort velger Simon og Kaja en film sammen. Denne, sier Simon og Kaja. Og legger en video på disken. Ja vel da, sier mamma. Og Simon finner fram pungen med pengene. Kaja får bære veska med filmen halvparten av veien. Så er det Simons tur. De bærer veska høytidelig. Allikevel klarer de å miste den to ganger hver. Simon, roper Kaja og passer på Simon. Kaja, roper Simon når Kaja er uforsiktig. Nå sitter Simo og Kaja i sofaen og venter til mamma skal sette filmen inn i videospilleren. Men vi har jo glemt å kjøpe lørdagsgodt, roper Kaja. Mamma får ikke videospilleren til å virke. Hun trykker på alle knappene. Hun skrur av og på. Hun dytter og dytter filmen inn i videoåpningen. Men maskinen vil ikke ha filmen. Søren, sier mamma. Og blir svett på nesa. Søren, søren! Kaja begynte å gråte. Ikke lørdagsgodt. Ikke video. Ingenting! Mamma pirker med gaffel i åpningen på videospilleren. Slemme mamma, sutter Kaja. Simo sparker en stol over ende. Nå får det være nok, brøler mamma. Da blir det stille en stund i sofaen. Simo kommer for å hjelpe. Han kikker inn i åpningen. Jeg synes det lukter godt, jeg, sier Simon. Kaja kommer også for å se. Det lukter pannekaker, sier Kaja. Simon henter en lommelykt og lyser inn i åpningen. Mamma snur videospilleren på hodet. Hun rister på hele maskinen. Går ut kommer en halv pannekake. 6 Simon. 3 bamsemoms. En twist. Og en haug med monstopp. Hjelpe seg, sier mamma. Endelig får mamma videoen til å virke. Først litt rusk på skjermen. Så kommer bildet klart og tydelig fram. Simon hopper i sofaen. Kaja passer på haugen med Simon. Monstopp og bamsemoms. Alt er som det skal være. Simon åpner twisten. Han klatter sølvpapir ut, og den halve pannekaka kan mamma få spise hvis hun vil.